Velkommen til denne dette fargeworkshopen som jeg skal holde i dag. Så hyggelig å se at dere er på allerede. Det er jeg kjempeglad for, at dere allerede har begynt å skrive kommentarer. Jeg er litt spent i dag, så jeg prøver også en ny plattform i dag, men vi får bare prøve. Så velkommen skal dere være. Jeg tenker at jeg kommer til å holde på kanskje en 20 minutters tid, det får vi jo se. Det kommer litt an på hvor mange spørsmål dere har også i forhold til tida. Så det kan bli lengre eller det kan bli kortere, det får vi bare se på. Og så blir jeg veldig glad hvis dere liker og deler innlegget, og sånn at det andre også kan komme på. Det hadde vært kjempehyggelig. Og så hvis dere har noen kommentarer, så bare skriv de under, så kommer jeg til å ta de underveis. Jeg skal altså holde nå en presentasjon, og så skal jeg ta disse kommentarene etter hvert. Skal vi se. Hei, hei alle sammen. Hei Sara og Karin og alle dere som lytter på. Skal vi se her. Skal jeg legge ned den. Skal vi se her. Der henter jeg opp dette, denne presentasjonen her da. Som dere ser meg, der er jeg veldig energisk, som jeg ser du skriver, Sara, at... du synes at den er energisk, den røde. Den får liksom, den får det til å få energi og sprudle og bare yes, her er jeg. Og jeg tenker også at den røde har liksom, ja, det er liksom mange ting den har, men i dag så skal jeg ta opp noen få ting da, sånn at for jeg rekker ikke ta opp alt, det blir alt for mye. Skal vi se her, jeg må gå til den presentasjonen. Jeg skal snakke litt, ikke så mye om meg selv, for jeg vet kanskje noen av dere har vært med på webinar tidligere. Men det som jeg ønsker å fortelle, det er at når jeg begynte å male i 2011, så var det sånn at jeg ble liksom kjent med fargene på en måte. Og så begynte jeg å skjønne at når jeg begynte å male, så var det noen farger som tiltrakk meg til spesielle ting som jeg møtte i livet mitt. Og så etter hvert så begynte jeg å se farger som følelser. Fordi at det som jeg møtte forskjellige ting, men på forskjellige måter. Og så fant jeg ut at okay, når jeg står i det, da tiltrekkes jeg av den fargen. Og når jeg står i det, da tiltrekkes jeg av den fargen. Og utifra det så begynte jeg å lese masse fargeteori, jeg begynte å dypdykke ned i masse forskjellige, alt om farger i forhold til mange interiør og teorier og sånne ting. Og etter hvert så begynte jeg liksom å se fargepersonligheter. Og jeg tenker at det er jo det som er så utrolig spennende i forhold til de ni fargepersonlighetene som kom til meg. Da. For jeg tror, altså, jeg tenker at farger det påvirker oss på en eller annen måte. Og jeg tenker at alle disse evnene og talentene som de fargepersonlighetene har, det er på en måte noe vi har i oss alle. Vi har liksom alle disse ni fargepersonlighetene i oss. Og her ser det da øverst liksom fra, der ser det den røde, også, som er på en måte en balanse. Den oransje som er liksom synlighet og går inn og tar rommet, og den gule som dypt dykker ned i teorier og setter seg inn i ting. Og så har du den grønne som er sånn, den er så snill og omsorgsfull og liker liksom de små tingene og hjelper andre. Og den turkise som er liksom renslig og som ikke bryr seg om hva andre mener om den. Og den blå som tar liksom steg for steg og lager strategier og når målet sitt på den måten. Den indigo som handler om det, å meditere og komme i kontakt med ja, sin indre stemme. Og den fiolette som har liksom ord i sin makt og som er store talere og sånne ting. Og til slutt den magenta som handler om endring. Det var litt om de ni fargepersonlighetene. Jeg bare måtte fortelle liksom litt om de da. Og det som er så spennende er at du har alle fargene i deg. Det som er at jeg tenker at du er bygget opp av en 2-3 hovedfarger, men du har alle evnene og talentene egentlig i deg. Og jeg tenker at i forhold til samspill, så når du har ni forskjellige personer i et rom,
så det forskjellige evner og talenter som de har. De oppfatter ting på forskjellige måter, og de har forskjellig erfaring og bagasje som de også tar med seg inn i disse situasjonene. Og jeg tenker at det for å bygge opp hverandre, for å få opp vår egen selvtillit, og så det så viktig å hente inn de evnene og talentene som vi trenger i forskjellige situasjoner. Så jeg tenker at hvis du for eksempel en person som veldig rotet og sånne ting, da, så det veldig greit å hente inn den blå fargen, hvor du setter ting i system og sånne ting. Eller hvis du for eksempel veldig engstelig og redd sånn som, og sånne ting, så det veldig fint å ha den rød, hvor du skaper trygghet og at du vet at det ordner seg. Og det den røde fargepersonligheten jeg skal snakke om mest i dag, og det jo, sånn som jeg ser det da, så det en person som full av energi. Det en person som jeg tenker ser meg som en bonde, eller en gründer som får en idé og skaper ting. Og når de sår nye frø, den bonden for eksempel, så vet man at når man putter den ideen eller det frøet ned i jorda, og passer på det og jobber med det, så vil det blomstre. Han trygg på at det blomstrer, og vet at den blomsten kommer en eller annen dag. Jeg vet ikke når den kommer, men at den kommer. Så trygghet liksom en veldig... Den røde fargepersonligheten en trygg person som vet at det ordner seg. Og når du en gründer da, eller du skal skape noe nytt, så får du en idé, og så tenker du at «Åh, yes, jeg skal følge drømmen min». Og så da du veldig liksom, energisk, og du går for det. Ikke sant? Dette skal jeg virkelig klare. Men alltid når vi starter med noe nytt, eller vi får en idé, så vil på en måte du møte en eller annen sabotør eller kritiker som kommer til deg, som får deg til å spørre deg selv om du god nok. Og etter hvert, hvis ikke du klarer å snu denne tanken, da, snu hva denne sabotøren sier, så blir du bare verre og verre og verre, og så blir du mer og mer redd, ikke sant? Og det den sier blir verre og verre. Så kan du bare skive den vekk da, og tenke at jeg gidder ikke høre på deg. Men hvis ikke du klarer å få den helt vekk, den kommer tilbake, så det liksom å stoppe opp og spørre, hva det egentlig han sa? Hva var det denne indre kritikeren ville fortelle meg? Og så hente den tilbake. Hva var det den kom med? Hvilke tanker var det som gjorde at jeg begynte å tvile på meg selv? Hvilke tanker eller hvilke gamle minner var det som dukket opp? Og så begynner du å reflektere over det som kommer. Og da, når du forstår hva det handler om, så kan du bare gi slipp på det, og så kan du være trygg, og du kan vite med god selvtillit, du kan liksom få god selvtillit ved å skape trygghet for deg selv, ved å vite at du god nok, og da kan du bare gå for drømmen din. Men jeg tenker at i hvert fall min erfaring, så det sånn at jeg møter hele tiden denne kritikeren, og det gjelder uansett hvilke farger eller hva jeg skal gjøre. Og jeg tenker at nå sier jeg takk til denne kritikeren som kommer og forteller, forteller meg noe, uten å dømme det. Fordi at denne kritikeren kommer for å fortelle meg hva jeg egentlig trenger å se på inni meg. Hvilke ubevisste tanker det jeg går rundt med, som jeg ikke trenger å ta med meg mer. Så si takk til denne kritikeren. Og observer tankene dine. For det jo, i forhold til frykt, da, så tenker jeg at det jo, når du går for noe nytt, og så skaper noe nytt, så oppstår det på en måte kanskje en frykt i forhold til om du kommer til å lykkes, eller om du kommer til å mislykkes. Og jeg tenker at de fleste, i hvert fall inkludert meg, så jeg i hvert fall redd for å mislykkes. Jeg vil gjerne lykkes med en gang, så jeg har kjent så utrolig mye på disse fryktene i forhold til at jeg har liksom en tanke i hodet om hvordan det skal se ut, og så blir det ikke sånn som jeg tenkte, og så går jeg rett ned, og så tenker jeg at jeg så dårlig, og så mister jeg helt tro på meg selv,
Og da det så viktig at jeg henter liksom den røde fargen inn, hvor jeg skaper trygghet og liksom balanserer disse tankene i meg selv, og jeg vet at jeg kan finne tryggheten i meg selv til å gå for det jeg ønsker. Og det handler om å bli bevisst på hva det handler om, det som kommer til deg. Og ikke rømme fra disse tankene. Og sånn som jeg tenker er at når du endrer måten du ser tingene på, så vil tingene du ser på endres. Og det jo så utrolig morsomt i forhold til ja, når jeg kan ta noen eksempler på sånn som jeg har blitt en gründer, og jeg har holdt masse webinarer og sånne ting, og så skal jeg selge kurser. Og da tenker jeg at ok, når jeg skal selge disse kursene, så vil jeg gjerne selge mange kurser. Men så selger jeg ikke så mange kurser, og da føler jeg meg så mislykket etterpå. Men så tenkte jeg at ok, så jobbet jeg masse med meg selv, og jeg pratet med min mentor, og fikk masse hjelp til å forstå det i meg selv. Og jeg tenker at når jeg begynte å skjønne at det mislykkes og lykkes, det egentlig det samme. For det liksom, det på en måte på samme veien da. Hvis du kan mislykkes, men lykkes på samme tid. For jeg tenker at det mislykkes handler om å justere veien til suksess da. Og jeg tenker at suksess kommer, men den kommer ikke alltid når jeg ønsker. Og det jo da, hvis jeg har en forventning om noe, så vil jeg føle meg mislykket. Så jeg må slutte å ha en forventning, og egentlig bare finne passion, og gjøre det som får meg glad, og gjøre det som jeg har passion for, for at da blir jeg ikke så attached, eller så opphengt i målet mitt. Men da, for da gleder jeg meg til å gjøre det, sånn som jeg gleder meg til å holde webinar, jeg gleder meg til å snakke med deg, og få spørsmål, og sånne ting. Og da blir jeg så takknemlig. Og jeg tenker at når jeg blir så takknemlig, så blir jeg ikke lei meg lenger. Jeg blir ikke, føler meg ikke mislykket lenger. Så det liksom en viktig ting i forhold til, da får jeg bygge opp selvtillit, i stedet for at jeg føler meg dårligere og dårligere. Så det å på en måte få liksom den røde har liksom en energi, det å passe på at du ikke har lekkasjer i den energien din, det også kjempeviktig. Og det handler jo om, det kan jo være å si nei for eksempel, at du går liksom rundt og i en jobb som du egentlig ikke ønsker å være i da. Du ønsker egentlig å skape noe nytt, men så tør du ikke, du stopper deg selv hele tiden, fordi at frykten for å få inntekt og sånne ting, det kommer til deg. Og ja, selvfølgelig, det jo en viktig ting å passe på, men jeg tenker at det å starte med det du ønsker, det behøver jo ikke å starte med alt på en gang, men å starte så smått, så kommer ting til deg. Og det å ha trygghet, det handler for meg i hvert fall det å snu den indre kritikeren, det å bli på en måte bevisst på de ubevisste tankene mine, hva egentlig jeg sier til meg selv, det så, altså for meg så har det vært en utrolig god måte, og jeg har blitt så utrolig mye tryggere når jeg begynte å bli bevisst på at jeg skal bli bevisst på tankene mine, og det masse jobb, det vet jeg. Jeg vet at det masse jobb, men det bare å begynne. Og når du begynner med det, og begynner å snu hver negative tanke som kommer deg, observere tankene dine, så vil du få et helt annet forhold til deg selv. Og det å så nye frø, sånn som når jeg fikk denne ideen i 2011 om å male, så var det på en måte, det var jo bare en idé. Men det har jo på en måte blitt en flere greiners idé da. Fordi at jeg har jo, først så begynte jeg å male, og det ga meg kjempemasse, og jeg fikk skikkelig passion på det. Jeg vært ledig sekund, jeg jobbet jo 100% den gangen. Og jeg vært ledig sekund, så sto jeg og malte, og jeg hadde ikke noe atelier, ingenting. Jeg sto på stuebordet og malte. Så det var jo liksom all mulig ledig tid, så prøvde jeg å få til å male.
Og det har jo ført til at jeg har jo vært med på masse utstillinger rundt om I verden, og jeg har skrevet om de nye fargepersonlighetene, laget fargekort. Altså jeg har jo, det har jo på en måte blitt flere greiner ut av det. Og så det sånn at noe da blomstres av, og så kommer nye skudd til. Og så det så viktig at jeg da velger hvilke av disse nye skuddene, disse veiene videre som kommer til meg, og på en måte velger, for hvis du velger alt for mye, så mister du energien på å fullføre det, for da blir det for mye å gjøre og for sliten, kanskje. Men det å følge liksom noe, og gå for det som du har passion for, det liksom, det da blomstrer det. Og så lurte jeg på, hva rød for deg? Og da håper jeg du skriver I chatten her. Skal jeg komme tilbake I, skal vi se. Da skal jeg komme tilbake til rommet her, skal vi se. Hva rød for deg? Skal vi se. Skal vi se. Da kan jeg si hei Sara igjen, hei Karin, og hei Rina, og Birgit Helene, og Elinor. Hei, så koselig at dere med her. Du må gjerne skrive I skal vi se her setter den på sånn hva rød farge for deg? Skal vi se Sara har skrevet her enten jeg energisk eller så ønsker jeg å bli det ellers bærer jeg ikke rødt ok, så fint Sara det sånn at du bruker rød for å få energi? Det jo, jeg også tenker at noen ganger så, ja, så må jeg ha energi, og så må jeg ta på meg noe rødt, og så får jeg energi og glede av det. Men noen ganger så kjenner jeg at jeg føler meg ikke for å være så synlig I dag, på en måte. Så da blir det ikke til at jeg tar på meg rød, da tenker jeg, nei, da tar jeg heller en grå eller sånne ting. Det I hvert fall sånn det for meg. Sara sier at ja, det sier hun at hun også, skal vi se. Det greit, Sara, at jeg viser dette spørsmålet ditt? Skal vi se her. Jeg har en sånn at jeg kan vise hva du har skrevet, sånn at folk kan se der. Enten jeg energisk, eller så ønsker jeg å bli det, eller så bærer jeg ikke rødt. Ja, og ja, Sara skriver at hun også kjenner at noen dager, så når hun ønsker energi, så bærer hun rødt. Men jeg kan I hvert fall kjenne på det når jeg ikke kan ha rødt, når jeg trenger noen ganger å bare være litt usynlig. Da det også greit å ikke bruke rødt I hvert fall. Det noen andre som har noen spørsmål her, så jeg kjempeglad for det. Det det noe dere lurer på, eller hva betyr rød farge for deg, for eksempel? Har du noen tanker om hva om det det noe annet enn energisk? Det noe passion? Det noe du liker du å bruke røde klær, eller bruker du helst ikke fargeklær? Skal vi se, Sara skriver være litt borte, ikke rødt. Ok, du bruker ikke så mye rødt da, kanskje. Det jo, nei, jeg bruker jo, jeg prøver å ha alle fargene I regnbuen på, i min garderobe, for jeg synes at det det å ha for alle fargene, for jeg tenker at alle fargene har en påvirkning på oss på en måte. Så det liksom kjempeviktig for meg å ha litt farger, for da kan jeg bruke liksom de fargene som jeg trenger den dagen. Og det kommer litt an på. For jeg tenker at jeg bruker farger bevisst I forhold til å styrke min selvtillit ved å hente inn fargenes evner og talenter. Sånn at hvis jeg for eksempel trenger litt styrke og litt energi, og jeg trenger å bli sett, for eksempel skal jeg være veldig liksom, eller trygg da, på meg selv, Så kan jeg ha rødt, og jeg vet at jeg på en måte blir sett der. Jeg vet at rød jo en veldig flott farge. Så jeg tenker at det skaper jo også trygghet. Da. Men samtidig som jeg har liksom, den dagen min, hvis du skjønner, jeg kan liksom ikke bruke rødt uansett. Så noen ganger så kan svart også gjøre samme nytten, men ja. I hvert fall så det med
Ja, det med farger i hvert fall for meg kjempeviktig. Det en påminnelse til at jeg kan være trygg. Så rød, den minner meg på liksom at ja, jeg kan hente energi tilbake. Jeg trenger ikke å ha alle de her lekkasjene rundt omkring. Jeg kan være bevisst på hva det som gjør at jeg har disse lekkasjene, hva det som gjør at jeg føler meg sliten. Og Sara sier at, skal vi se, jeg kan vise den. Sara sier at når hun holder foredrag, da bruker hun rødt. Ja, men så bra. Da har du liksom ubevisst kanskje valgt en farge som gjør at du blir trygg da, at du henter din trygghet. Det kjempebra. Og Randi sier at hun liker rosa og lilla. Ja, kjempebra. Og altså, både rosa og lilla inneholder jo også rødt da. Så det jo, ja, de har mange av de samme, eller mange av disse kvalitetene og egenskapene i seg også. Skal vi se, og så sier Andi at hadde en gang en rød julekjole og fikk danse hele kvelden. Ja, så morsomt, Randi. Det jo helt fantastisk. Ja, fordi at det, altså, når du kommer inn i den røde kjolen, det jo bare, det blir jo veldig, det jo vakkert med rødt. Og en rød julekjole, ja, det kjempebra. Da hadde du det gøy, tenker jeg. Kjempebra. Takk for at dere deler, det jo fantastisk. Å, jeg blir så takknemlig ja, når dere deler og skriver. Og, ja, da blir jeg kjempeglad. Og Birgit, skal vi se. Birgit skriver at hun prøver å bruke alle fargene i løpet av uka. Ja, så bra, Birgit. Da du samme som meg. Jeg også ønsker å... Jeg tenker at i hvert fall bruke masse forskjellige farger, da. For sånn som før jeg begynte å male, det litt rart. Da brukte jeg egentlig bare brunt, mørkebrunt, mørkeblått og sort og hvitt og grått. Det var det jeg brukte da. Og så kanskje en sjelden gang litt farge, men det gikk liksom, mitt garderobeskap, det var de fargene. Men etter at jeg begynte å male, så var det akkurat som jeg åpnet opp for noe i meg. Det noen andre som kjenner seg igjen i det? Det var akkurat som jeg åpnet opp for masse lys i livet mitt på en måte, sånn at jeg kan ikke forklare hva det men livet mitt har blitt helt annerledes for meg etter at jeg begynte å male. Men det spiller jo ingen rolle om det kan være å strikke, det kan være hva som helst. Bare du på en måte gjør noe som bra for deg. Skal vi se. Og Ingvar, det var Rina, ikke sant? Skal vi se, rød for meg gir selvsikkerhet. Alle andre rødtoner god følelse. Ja. Åh, ja, og rød jo så fantastisk på selvsikkerhet. Ikke sant? Det den tryggheten du skaper, og den minner deg på at du trygg. Og jeg i hvert fall har trengt å jobbe masse med den fargen, og jeg trenger egentlig å bruke den fargen masse for å minne meg stadig på at jeg trygg. For jeg en person som fort kan gå liksom inn i litt sånn negative tanker og tenke litt negativt om meg selv, men da må jeg bli bevisst på disse tankene og snu de, og så går jeg for det som jeg bra for meg. Og det å tørre å også si nei, da. Det å tørre å gå for liksom det som gir deg glede, det jo noen ganger utrolig vanskelig, men samtidig utrolig lett. Så og det blir i hvert fall utrolig mye bedre når du begynner å gjøre det. Så det var jo nei, men så flott at dere har skrevet masse her og skal vi se. Og ja, også alle jeg elsker jo alle disse forskjellige rødfargene som med magenta og fiolett og indigo og alle disse. Jeg synes jo de kjempeflotte, eller jeg elsker jo alle fargene da. Og det som så morsomt å tenke på at alle disse fargene har liksom, hvis du tenker på en farge som person, så har du alle disse evnene og talentene i deg. Og jeg tenker at når du ser liksom den røde fargen, og hvis du blir bevisst på hva det betyr for deg, så får du på en måte en påminnelse. Og jeg kan fortelle et annet eksempel i forhold til hvordan jeg bruker påminnelse. Jeg er også veldig glad i numerologi. Jeg vet ikke om du har hørt om numerologi, men jeg elsker tall. Jeg synes det kjempespennende. Og når du på en måte ser 11 eller 22, eller, altså du ser tall som,
som doble eller tredoble, og for eksempel på bilskilt og sånne ting, så blir jeg på en måte påminnet, for eksempel 1-1 da, 11-1-1-1 eller sånn, det liksom en ny vei, ikke sant? Åh, noe nytt venter, så tenker jeg at det å påminne meg selv på positive ting, det så utrolig viktig. For at jeg tror tidligere så var jeg så opphengt i sånne negative ting. Jeg på en måte var det jeg fokuserte på. Jeg fokuserte på det som var vanskelig, jeg fokuserte på det som var vondt i livet, konflikter, misforståelser. Så tenker jeg at når jeg begynte å fokusere på positive ting, og jeg tenker at det gjelder også fargene når jeg kom i kontakt med det etter numerologien, da, så brukte jeg fargene til det. Og det liksom... Og det å skrive om de nye fargepersonlighetene handler også om at vi kan, siden vi har egentlig alt i oss, da, så kan vi forstå den andre. Ikke sant? Vi kan forstå begge parter. For jeg tenker at for eksempel i en konflikt, da, så vil det alltid være den ene siden og den andre siden som mener de har rett, og som mener at alle de andre de har feil. Mens hvis du går til midten, og hvis du klarer å... Altså, jeg tenker at de møter hverandre, og møter denne konflikten, fordi at de skal til midten, de skal forstå hverandre. Og det når jeg begynte å forstå det, så tenkte jeg at, ok, da begynte jeg å se på en konflikt, eller en misforståelse, eller noe sånt, på en helt annen måte. Og det har fått meg til å slutte å dømme meg selv så veldig, fordi at jeg tok alltid skyld. Altså, når jeg kjører rundkjøringen, for eksempel, hvis jeg kjørte en rundkjøring, Og så stilte jeg meg til venstre, for jeg skulle rett over, og så var det liksom den siste. Og så kom den på høyre ved siden av meg, og så kjørte den, så skulle den samme vei. Og da tenkte jeg, da tok jeg meg i at, ok, jeg gjorde feil. Så tenkte jeg, hvorfor gjør jeg det? Da fikk jeg liksom en sånn, jeg trenger jo ikke det. Jeg har jo egentlig ikke gjort feil. Men, ok, men så kan vi på en måte... Jeg kan forstå at okay, jeg behøver ikke bli sinnet på den, eller altså, jeg kan i hvert fall, nå kommer jeg ikke til å miste et poeng her, men jeg kommer litt ut av hva jeg egentlig mente her, men det i hvert fall, jeg blir i hvert fall påminnet at jeg trenger jo ikke tenke så negativt om meg selv. For det ikke alltid jeg har feil. Og noen ganger så kan jeg ha feil, og så kan jeg bare anerkjenne det i meg selv og tenke at ok, sånn var det i dag. Og ok, da har jeg lært noe nytt og forstått noe nytt, og kan se ting på en annen måte. Og så kan jeg heller klappe meg på skuldra og si at ok, alle gjør jo feil. Ja, så det bra. Det noen flere spørsmål dere har i forhold til den røde fargen? Eller hva den røde fargen betyr for deg? Så det gjerne, kom med det. Så skal vi se, skal jeg se om jeg har... det så masse sånne morsomme greier som jeg kan ha her. Kan jeg skrive her da? Har du noen spørsmål? Skriv i chatten. Og kan jeg kose meg da med disse nye greiene som jeg kan legge inn her. Med den røde fargen selvfølgelig. Jeg må jo huske på da, hvis jeg skal ha en annen farge og bytte farge til oransje neste gang, for eksempel. Så neste gang så tenkte jeg å snakke om den oransje fargen. Da blir det... Ja, det blir til onsdagen klokka 8. Jeg tenkte å ha det på onsdagen klokka 8. En periode fremover, så da håper jeg dere med, og at dere, skal vi se, liker og deler. Da blir jeg veldig glad og takknemlig. og gjerne, hvis det noe du kommer på, så det bare å skrive i chatten her, og så kan jeg svare underveis. Jeg kommer til å svare etter hvert... Hvis det flere som kommer på senere og ser, så kommer jeg til å skrive et svar til det som skriver på. Det kjempehyggelig. Så hvis ikke det har noe mer, og det har jeg holdt på faktisk, den har startet en halvtime, tida går utrolig fort. Men jeg så takknemlig for at dere har vært med her i dag. Og så håper jeg dere også blir med på onsdag. Jeg kommer til å sende ut en påmelding eller en link inne på lista mi, så om du vil være ikke er med på lista mi og vil være med, så meld deg på den. Den står liksom over videoen her, eller på siden, eller et eller annet, jeg vet ikke helt. Ja, i hvert fall. Det er en liste du kan melde deg på med ditt navn og din mailadresse. Så da, skal vi se, Sara kommer siste litt her, skal vi se. Sara skriver her
Hvis jeg ikke har mulighet til å følge hver gang, kan jeg se på etterkant. Ja, du kan se på etterkant. Jeg kommer til å legge ut disse videoene her, de kommer til å ligge på siden min. Så om du ikke har mulighet til å komme på onsdag, så kan du bare se på dette på, og så kan du skrive inn spørsmål i etterkant, og når jeg ser spørsmålene og sånne ting, så kommer jeg til å svare på det så godt jeg, etter beste evne, fra meg i hvert fall. Så det kjempehyggelig, og jeg skjønner at det ikke så enkelt å alltid være med, at det ikke alle som kan på onsdager. Jeg har også fått flere som har sagt at ikke de har mulighet til å komme i dag, men da kan dere bare se det i etterkant, og så bare komme med spørsmålene dere har, og så skal jeg svare i etterkant. Det kjempefint, så tusen takk, alle sammen. Jeg er kjempetakknemlig for at dere har vært med her i dag, og for spørsmål og sånne ting. Og da ses vi igjen på onsdag om en uke. Da bare ha en fortsatt fargerik og fin dag. Ha det bra!